den som er finest. Den. Jeg synes den sin er liten og fin. Og den i blå er veldig glatt. Den minner meg om en fotball. Den minner meg om penger, faktisk. Den får jeg til å tenke at jeg er på stranda. Da liker jeg det. Jeg liker å være på stranda. For da kan jeg bade og spise is. Den minner meg litt som tabletter. Mange hvite tabletter og sunt. Og at de er sunne og bra å spise. Den glittrer også. Litt som jordbær. Og jeg liker veldig godt jordbær. Jeg synes den er søtest. Den. Jeg tror de som er litt sånn her, den synes jeg er ganske for voksne. Den er mer for de voksne, og kanskje de, den er mer for barna. Liksom. De får barn med de minste. De minste. De nybegynnerne som starter med det.